I det ene øyeblikket lever man et friskt og raskt liv, men i det neste tror man at man skal dø. Ja, så brutalt kan livet være. Men hva gjør det med et menneske? Det skal vi finne ut her i dag. Velkommen i studio, Erlend Elias. Tusen hjertelig takk. Du har hatt en enorm suksess som kjendisstylist, men så i løpet av en episode i ditt eget TV-program så pådrar du deg en muskelruptur. Hva skjedde? Jeg fikk rett og slett noe som heter rhabdomyolyse. Rhabdomyolyse er ødeleggelse av skelettmuskulaturen. Døde muskelceller lekker ut i blodet. Tilstanden kan lede til akutt nyresvikt, lammelser og er livstruende. Jeg spurte Erle Elias hvordan det var å få denne diagnosen. Jeg trodde jeg skulle dø, rett og slett. Slutt! Men, kan jeg kjenne med hodet ditt når du fikk beskjed at dette her er livsfarlig? Jeg må prøve. Jeg slapp rett langt, ditt jævla jokkmokk. Han vetter! Muskelruptur, det er, sånn jeg har forstått, en veldig alvorlig tilstand. Det riktig. Forstått? Ja. Ikke så fort, din idiot. Fort du på en måte farvel med dine nærmeste. Guffa! Nå er det nok. Hvor er det ikke måtte å forandre til livet? Jeg har satt mye med pirpa de daglige. Ja. Jeg vil. Ja. Takk for at du kom, Erle Elias. Vi setter tilbake til studiet.